Vi her I dag fordi det dagen før 1. desember, som jo verdens AIDS-dag. Og dette som jeg har skjønt, en slags årlig markering av den dagen. Faglig forspill, som altså kommer I forkant av verdens AIDS-dag, til for å sette søkelyset på spørsmål knyttet til HIV og til sexarbeid og ruspolitikk. Og det prostituertes interesseorganisasjon PION, HIV Norge og Foreningen for human narkotikapolitikk pluss ProLAR som arrangerer dette med støtte fra Fritt Ord. Så skal jeg bare gjøre oppmerksom på at hele kvelden altså det blir filmet her I kveld. De som absolutt ikke vil ha trynet sitt på film kan gå til Ole der og si frem det. Og så det bare å forsyne seg med pølser og pølser og pils, I hvert fall, ja. Pils og politikk blir det. Og dere må gjerne diskutere mellom bolkene her, selvfølgelig. Vi skal ha tre bolker I dag. Det første tema om skadereduksjon på rusfeltet HIV-forebyggende. Deretter skal vi snakke om transpersoner som selger sex, og så til slutt tema kriminalisering av HIV og av sexbransjen HIV-forebyggende. Og da lurer jeg på om jeg bare skal, selv om det ikke helt fulltallig, om jeg skal be det første panelet komme opp på podiet her. Da det Leif Ove Hansen I HIV Norge. Så det Aksel Skorm Refsdal fra helseutvalget. Og så satte dere sånn, ja. Ingvild Endestad fra LLH. Gjorde vi feil? Ja, det gjorde vi helt feil. Nei, jeg tror jeg. Og så det Anders Dahlseine Jansen fra Tydeligstiftelsen. Torstein Bjordal I FON Veldapå. Og da tror jeg egentlig at vi bare skal starte med en veldig kort runde der dere rett og slett svarer på spørsmålet om dere mener at skadereduksjon på rusfeltet HIV-forebyggende. Skal vi starte ytterst? Ja. Svaret ja. Vi kan starte der. Og det jo sånn som at man må jo ta tak I skadeforebygging også når det kommer til rus, bare fordi at man vet når man ruset, så tar man gjerne avgjørelser som kanskje ikke man stoler like godt på dagen etterpå. Så alt som kan være med på å hjelpe her, tenker jeg vil være også reduserende på HIV-tall. Jeg må si meg enig der at skadeforebyggende viktig gjennom til HIV-forebyggende arbeid. Det går både på det